Hei folkens, Rubik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det endelig fredag, folkens. Åh, sykt digg. Nå er det helg, endelig helg, og det betyr Survival Games. Som sagt, jeg er ikke noe verdensmester i Survival Games, men jeg synes det er utrolig morsomt å spille det, så vi kan jo egentlig bare hoppe rett inn i et game, så får vi se hvordan det går. Ja, så da kjører vi i gang med Survival Games. Fantastisk, det er ganske mange gærninger her, tror jeg, så det blir veldig spennende å se hva som faktisk kommer til å skje. Vi får ingenting, og vi blir slått med en gang. Som forventet. Faktisk akkurat som forventet. Vi får egentlig bare komme oss unna, forhåpentligvis da, så kommer vi til å finne en kiste med noen godsaker i. Jeg tror ikke jeg har så veldig mange venner med meg i dag på den Survival Games-runden her sånn. Så det blir veldig spennende, som sagt. Så trodde jeg ikke at vi hadde med oss så veldig mange venner, så da ble det jo litt som det ble. Men jeg tar og viser dere alt, jeg. Jeg gidder ikke klippe bort alt når jeg dør. Sånn er livet egentlig. Vi kjører på med en ny lobby. Så da kjører vi i gang med runde 2! Forhåpentligvis så går det litt bedre da. Jeg tenker at vi bare tar og stikker av med en gang, siden det er så sinnssykt skummelt å gå inn i midten der. Jeg dør nesten alltid med en gang. Så jeg tenker vi tar snarveien over her, som egentlig ikke er en snarvei. Som egentlig bare er en omvei. Og nå sitter jeg litt fast, så nå må jeg egentlig bare gå ut der igjen. Der vil jeg komme inn. Så det der var ingen snarvei, overhovedet ikke. Det var egentlig den største omveien jeg kan ta. Ok, der ser jeg der den siste. Det er to faktisk. Rekker vi å ta de, ja. Før vi blir tatt. Skal vi se, der og der, og så har vi sverd. Det var en kar som stod bak meg og bøyde seg. Det kan bety at han er en kompis. Eller så kan det bety at han kommer til å gjøre noe skummelt nå med en gang han får et sverd. Det vet man liksom aldri ikke. Sånn er det sånn skummelt. Matsi, vet du hva? Du kan få et sverd. Du kan få et sverd. Du kan være min kompis. Ok, du kan være min kompis, du kan være min kompis. Etter gamet. Vi får se om han er grei. Hvis han er grei, så er det han etter gamet. Hvis ikke, you lost, buddy. You lost, buddy. Det handler om å være grei. Oi, da tok du litt skade. Det er jo veldig kjedelig. Veldig, veldig kjedelig. Kan vi se her, Matsi kommer. Matsi går. Hvor er liksom de hemmelige stedene på det kartet her, da? De av dere som er flinke på Survival Games, kan ikke dere vær så vennlig fortelle meg hvor de sjeldne og bra plassene er? Det hadde betydd utrolig mye for meg hvis du faktisk hadde fortalt det i kommentarfeltet. Hvor er det man får bra rustning, rett og slett? Det er vel ikke noe nedi her. Tviler jeg sterkt på. Å, der er den siste. Den var tatt. Ok, det går bra. Det går bra. Det går helt fint, faktisk. Sånn. Ok, skal vi ta og gå opp her? Jeg ser det går an å gå opp her, så da tar vi går opp her. Nei, jeg vet ikke helt hvor vi går, men vi går opp her. Sånn. Og slik. Se her, ja. Her er det et eller annet. Der fikk jeg en bue, så da har vi faktisk en bue vi kan gjøre litt skade med. Det er veldig flott. Det kommer til å hjelpe oss ekstremt mye. Vi får prøve å komme oss opp på toppen her. Sånn. Sånn. Nå er vi litt støkk. Skal vi se. Nei, vi klarer ikke. Åh! Jeg klarte å komme opp dit. Tar vi skade her nå, eller? Neida. Det går bra, dette. Vi prøver å komme oss opp til toppen. Opp til toppen, men det er ikke så lett. Det er noen gærninger her oppe, da. Åh! Ja da! Det var virkelig noen gærninger der. Sånn er det, vet du. Sånn er det. Jeg tenker vi gjør det enkelt, ja, finner en ny lobby. Altid sånn spennende med en ny lobby, er det ikke det? Er det ingen som er bra her, eller? Er det ingen som er klare? Når SG1 ikke har noen spillere, hva har skjedd med verden da?
Driver alle og venter til at en person skal gå inn i en lobby. Fant i hvert fall en lobby her sånn, så forhåpentligvis så ordner det seg. Forhåpentligvis så ordner det seg. Vi får ta og hoppe til gamet begynner. Jeg tenker det er smartest. Yes! Da kjører vi på nytt. Vi ser da om jeg får noe loot i det hele tatt. Fikk noe. Det er jo herlig. Nå sitter jeg fast inne her da. Skal vi se. Der, vet du. Ok, jeg fikk en iron. Det er jo faktisk gode nyheter. Veldig, veldig gode nyheter. Beklager Facebook-lyden. Beklager på det sterkeste. Jeg håper virkelig at de slutter å skrive til meg nå. Det ser jeg dem ikke gjør. Dessverre. Sånn er det. Jeg glemte å lukke Facebook. Beklager på det sterkeste. Det løper en gærning der sånn. Og han har vel... Det er flere som har lyst på de sverdene der. Ok, da gjør jeg som ingen andre og tar Paris i julet. Paris i julet er fint. Paris i julet er flott. Skal vi se. Hvis Joachim husker hvordan man kom opp. Skal vi se. Det er her, er det ikke? Der, ja. Sånn. Hvis jeg bare hadde husket det her, da. Der. Ok, sånn. Og sånn. Og så opp her. Der, ja. Flotte greier. Skal vi se. Nei, det er ikke der. Åh, han der skal ryke, da. Åh, kom igjen, da. Kom deg vekk. Åh! Han døde. Herlig. Ok, jeg håper han ikke hadde noe gear. Jeg håper han ikke hadde noe gear. Fordi det hadde vært veldig, veldig synd hvis han faktisk hadde hatt det. Oi, nå gikk jeg litt feil her. Skal vi se. Opp her er det vi skal. Sånn er det vi skal. Ok. Så det er en kamp om Paris-hjulet her. Det er jo faktisk sinnssykt spennende. Skal vi se. Sånn. Oh my god. Og så var det én kiste her oppe. That's it. Tuller du, eller? Det er jo sykt kjedelig, da. Da får vi nyte utsikten, da. Så lenge det varer. Ganske fantastisk, hæ? Ok, jeg vet om et annet sted som vi kan ta og gå til. Som er faktisk ganske nice. Skal vi se her. Sånn. Ok, han hadde en sapling. Very good. Very, very good. Da hadde han ikke så veldig mye. Ok, nå tar jeg litt mye damage her. Beklager det. Jeg skal slutte. Ok, vi tar og løper rett til det andre stedet som jeg vet om finnes borti her. Så bare håper vi da at vi ikke møter noen gærninger på veien. Siden det hadde vært veldig kjedelig. Veldig dumt å bare bli tatt sånn superenkelt av andre folk. Som for eksempel de folka der. De skal vi prøve å unngå. Nei, bort der er det jeg skal. Bort dit er det jeg skal. Ok, people everywhere, and I don't approve. Der røyk jeg. Dessverre. Vi får ta og prøve en siste gang, folkens. Vi får gjøre det. Vi ses snart. Ok, folkens, så da kjører vi på et siste forsøk. Jeg har veldig lyst til å komme inn i midten her og prøve å få et eller annet spennende greier. Da fikk vi litt mat. Det er jo veldig fint å ha med oss videre. Og så fikk vi... Beklager Facebooken, altså. Jeg får dessverre ikke fjernet den heller nå. Og så fikk vi en sånn der flinten stil. Så det er ganske greit å ha. Skal vi se sånn. Da trenger vi bare et sverd. Så er vi egentlig ganske good to go for å ta og snu oss mot alle slemminger. Wooden axe får duge enn så lenge. Da er det kjørt. Da er det game over for de aller, aller fleste. Da, folkens, skal vi se om vi får gjort noe magi her. Det er det nooben er til for å gjøre. Lage magi. Magi all the way. Der fikk vi nice pants. Sweet pants. Hot pants. Good. Og så prøver vi å samle litt mat. Der ja. Og så tar vi den, og så gir vi den til deg. Oi, nei. Beklager. Det var en kompis. Så han skal vi ikke ta. Der fikk vi sørme en bue også. Det er jo fantastisk. Helt fantastisk. Skal vi se. Den kan dere ta. Herlig. Ta de.
Der er det en kar. Skal vi se om vi får tatt han. Om vi får tatt han. Om vi får tatt han. Han har ting jeg vil ha. Nei! Oh! Nei, jeg skal ikke begynne å grine. Men jeg har sinnssykt lyst til å begynne å grine. Oh, jeg fikk sinnssykt lyst til å begynne å grine. GG. Oh, herlig. Fantastisk. Det tok han til slutt da. Flammene mine drepte han. Fantastisk. Alright, folkens. Tusen hjertelig takk for at du så på. Det betyr utrolig mye. Sett gjerne igjen en tommel opp hvis du likte videoen. Del gjerne videoen til alle de du kjenner, også de du ikke kjenner. Og abonner hvis du ikke har gjort det. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Og stay awesome, for det er dere. Ha det bra.